Kunden kom til oss med denne. De ønsket å se på mulighetene for å bytte ut plastbrettet med fiberemballasje. Vi tok fram en løsning i kun fiber, en maskinoppsatt sak som gjør samme nytten med yoghurtbegerne. I tillegg så ønsket de seg et omslag på D-pakken som gjør at begerne ikke kan tas ut av D-pakken. Fortsatt bare fibermateriale som lett kan legges flatt og gjenvinnes.